Å komme til Hokksund sentrum I dag og se ødelagte blomster, det bare et så trist syn. Og jeg skjønner ikke at noen har glede av å ødelegge blomster. Fatter ikke. Saken vil bli politianmeldt. Finner meg ikke I at noen ødelegger det flotte sentrumet vi har, som frivilligheten har pyntet opp. For det ganske mange hundre timer som går med hver sommer på dette her. Hver sommer, hver eneste dag passer de på blomstene, det vannes, og vi har et flott sentrum, og det får vi skryta fra så mange. Og alt gjøres av frivilligheten. Mm. Så skal noen, jeg mener, det noen få som ødelegger alt det. Og ikke kan respektere at blomster en gang skal få stå I fred. Ja, for dette jo andre gang på en uke. Det var jo sist natt til søndag forrige uke også, så ble det også dratt opp en del blomster. Det vel ikke tatt noen da heller, men nå vil det bli anmeldt og etterforsket. Ja. Vi nødt til det, fordi at det politiet de som har muligheten til å gjøre noe med det. Det jo observert noen, men vi vet jo ikke. Men på mandag så går jeg til politiet, og dette her vil bli anmeldt. Og de som da har gjort det, de vil da bli erstatningsansvarlig for dette her. Ja, for det jo ikke bare blomstene, det krakker og skilt og andre ting. Og hva gleden med å sparke stykker en krakk, som noen har lyst til å sitte på? Skjønner ikke, beklager. Også mangler overvåkingskameraer. Kan det være aktuelt å reise som en sak utover høsten? Selvfølgelig. Vi kommer til å diskutere hva vi skal gjøre for at noen få skal få lov til å ødelegge det flotte senteret vi har. Det må vi ta tak I, for sånn skal det ikke være. Mm. For dette har jo også noe med datatilsyn, og ja. Det jo strenge regler for data eller for TV-overvåking, men vi kan vente oss en sak da. Så lenge man skilter ting, så det fullt mulig å vise at her det overvåket. Det det jo på bensinstasjoner, det på andre steder. Nå dette her en offentlig plass, så som du sier, det nok noen regler som må ses på. Men vi skal gjøre alt vi kan for å bevare den fine plassen vi har her I Hokksund. Mm. Takk skal du ha så lenge.